første etappe. Han røsket til seg ganske lang meter på de øvrige lagene. Vi fikk jo fra Luna her bra fremme. Men det Dima først, det gjelder litt av de forrige her. Så Joakim Lund sammen med Jan Sales der borte. Sammen med Nieri for Nora Sales. Og så kommer Tidil og Matteo Halvorsen. Ja, det litt forskjellig hvordan man har disponert dagene. Skulemål for Sandnes. Dima har en klart som åpen. Ja, det Sandnes som gitt den her, og hvis ikke det blir noe tur i vekslingen, så kommer de til å spasere inn her med Even Meinsen, bronsemedaljevinner i EM på 200 meter i fjor. Overtar pinnen her, Torland Fonsand for Dima. Sales har Sølvik